Rentebeslutning fra Norges Bank, ETF med aksjon og veileder for kunstig intelligens. Dette er nyheter fra Apparat 24, fredag 3. november. Torsdag kunngjorde Norges Bank at de holder styringsrenten uendret på 4,5%. Dette er første rentebeslutning siden mars, hvor renten ikke heves. Det store spørsmålet nå er om styringsrenta kommer til å gå opp i desember. Det avgjørende der er om prisveksten kommer til å fortsette å falle, og kronekursen. I tillegg så er de helt klare på at renta kommer til å fortsette å være høy lenge, og at den høyst sannsynlig ikke vil bli satt ned før i desember 2024. European Transport Workers Federation, hvor nestleder i Parat Annelie Nyberg er engasjert, kjører i disse dager en informasjonskampanje for å arbeide mot et EU-forslag om kortere hviletid for bussjåfører. 7. november vil organisasjonen gjennomføre en aksjon i Brussel, der de samler fagforeninger fra ulike land. I en verden der arbeidslivet blir stadig mer grensløst, og man ønsker å sette press på arbeidstakernes arbeidsvilkår, så er det veldig fint å kunne støtte ITF i den aksjonen som pågår i Brussel. Onsdag 8. november lanserer likestilling- og diskrimineringsombudet en veileder for hvordan utviklere kan vurdere risiko for diskriminering i kunstig intelligenssystemer. Faren for diskriminering er blant de største risikoene når kunstig intelligens brukes for å ta avgjørelser om enkeltpersoner, for eksempel hvem som skal få trygdeytelser, helsehjelp eller kredittlån, skriver ombudet på sine sider. Det var alt vi hadde for denne gang. Husk at du alltid kan lese flere nyheter på parat24.com.